på Carl Berner. Der ligger det en park som ikke så mange vet om. Ja, den har et rart navn også. Den heter Dette er et fint sted. Tidlig om morgenen, 27. oktober 1942, var gartner Rolf Syversen på vei inn i drivhuset i gartneriet sitt på Carl Berner. Han var i godt humør. Han skulle bli far. Plutselig så hørte han noen lyder, og foran stod det fire unge menn. Syversen, Syversen, du må hjelpe oss. De har tatt faren vår. De arresterer alle mannlige jøder. Vær så snill. Kan du hjelpe oss? Vi må vekk. Vi må vekk. Det som er litt underlig da, det er at da jeg spurte Solfri om å være med og lage forestillingen, så viste det seg at Solfri allerede kjenner en av de som vi skal fortelle om. Gogo er en nydelig dame på godt over 90 år, og jeg gleder meg til å være med og fortelle hennes historie.